Jeg tror jeg bare er sliten, jeg, etter en uke på jobben. Det ble bra nå når jeg fikk på meg de nye brillene igjen, gitt. Men fy flate, hvor vondt det var uten. Skulle tro jeg fikk vondt av å ikke ha de på. Det er jo ikke mulig. Nei, det er jo ikke. Uansett så føler jeg meg bra nå. Du, hva med å ta med opp en vinflaske til? Hæ? Er du sikker på det da, Anders? Ja, jeg mener at det går bra med deg. Ja, du får i alle fall ha på deg brillene da. Ja, ja. Ikke noe problem. Som sagt så føler jeg meg i fin form nå. Kom igjen, vi tar en flaske til. Faen! Helvetes glass! Så, Anders, det går da så bra. Du bare sølte litt, vent. Ikke noe bry seg om jeg. Jeg skal tørke opp, jeg. Æsj! Du mistet jo brillene dine oppi dette vinsølet også, jo. Sånn. Nå er det bra, Anders. Anders? Men Anders, hvor er du hen da? Jeg har jo tørket opp nå. Anders? Hallo? Du er ikke tull sånn. Er du gått på do? Hallo? Anders? Anders! Herregud! Anders! Dette her er ikke morsomt. Hvor er du? Hallo? Anders, er du i kjelleren? Ta med litt ved opp da, så vi kan fyre på peisen. Jeg setter meg med et glass til, så får du komme opp snart da og holde meg med selskap. Ja, ja. Lenge han blir da. Hva er det du driver med egentlig? Hallo, Anders! Kaldt er det her også, jeg. Nei, jeg får gå og se etter han, jeg. Filleren! Lyset er godt! Nei! Og dette er så skummelt. Jeg hater mørke kjellere. Anders, svar meg da. Anders, lyset har gått, og jeg ser ingenting. Hva er det du driver med der nede? Hvordan i alle dager kan du se noe som helst? Du som ikke har på deg brillene engang. Anders, svar da for pokker, Anders. Jeg blir redd, skjønner du? Redd. Oi. Der kom jo lyset på igjen. Ja. Takk, Anders. Øksa er borte. Ja, ja. Da har han vel gått for å hogge litt ved, da. Cecilia? Cecilia? Anders, der er du jo. Endelig. Går det bra? Hva er det du har holdt på med hele tiden? Hva gjør du med den øksa i hånden, Anders? Cecilia? Anders? Hvor er brillene mine, Cecilia? Ja, brillene dine, de er... Svar da! Du har tatt brillene mine, din jævla kjæring. Jeg har dels ikke kalt meg for jævla kjæring. Dette er din skyld. Det er jo ikke det, jeg. Jeg må ha de brillene, skjønner du? Slapp av da, Anders. De er jo... Slapp
av, ber du meg om å slappe av. Slapp av. Gi deg nå. Ikke driv sånn med den øksa. Herregud, du ser jo helt gal ut. Anders, hva gjør du? Hva pokker er det du gjør? Anders! Nei, pokker heller. Jeg har dem jo på pannen, jo. Cecilie? Brilleteatret har nå sendt første og siste episode av Briller til besvær av Trine Camilla Andresen. I rollene hørte du Anders, Frode Andresen, Cecilia, Trine Camilla Andresen. Musikk, Frode Andresen. Regi, ingen. Instruktør, noen.